President, familie- og kulturkomiteen har hatt stortingsmelding 20 til behandling, og som saksordfører så ønsker jeg å takke komiteen for arbeidet som er utført. 25. mars i år så ble tilskuddsordningen endret, og det er nå et dynamisk tak, og produksjonstilskudd kan gis for publiseringen på alle plattformer, unntatt kringkasting. Arbeidet med omlegging og modernisering av ordningen er således godt i gang. Siden innføringen i 1969 så har innretningen vært endret en rekke ganger, og at den nå er gjort plattformnøytral er ytterligere en modernisering og tilpasser ordningen til en mediehverdag hvor endringene skjer svært hurtig. Vi er trolig, president, midt oppi den største omveltningen i trykte og skrevne massemediers historie. Allmennhetens muligheter til å utøve sin ytringsfrihet, til å publisere sine egne meninger, er nå nær utallige. Det har foregått så raskt, og det har vært så omkalfatrende at det må kunne sies at sosiale medier har revolusjonert menigmanns adgang til å ytre seg fritt. Hvert sekund publiseres blogger, nettkommentarer, nye nettsteder, Twitter-meldinger, Facebook-sider og Instagram-bilder. Og dette er bare et bittelite utvalg av alle mulighetene som har fulgt og fortsetter å følge i kjølvannet av denne utviklingen. I dette bildet så ser vi likevel fortsatt en viktig formidlingsoppgave for nyhets- og aktualitetsmedier, i tillegg til det å legge til rette for en bred offentlig debatt. Men president, redaktørens rolle i dag, den er en helt annen, men helt annen og mindre kraft enn for få år siden. Jeg tror ingen, selv ikke den mest bolde redaktør, tør å spå hvordan dette ser ut om kort tid. Det er derfor svært viktig at vi ikke konserverer en støtteordning og håper på det beste. Vi er nødt til å foreta en løpende vurdering av innretning og form for støtte. De 10 største avisene mottar nesten 75% av de 308 millionene støtten utgjør. Over 110 andre aviser fordeler resten mellom seg, og dette er små lokalaviser som er minst like viktige bidrag til det mangfoldet vi ønsker. Eller om vi regner litt videre, de 5 største mottagerne, Dagsavisen, Vårt Land, Klassekampen, Nasjonen og Dagen, mottar 53% av pengene. Sagt på en annen måte, 4% av avisene stikker av med over halvparten av pengene. Denne fordelingen og innretningen er ikke nødvendigvis perfekt. Derfor burde ordningen, etter flertall i komiteens syn, vært gjenstand for en ytterligere revisjon og modernisering. Aller først gjennom et statisk tak på 40 millioner kroner. Det ville, med dagens nivå, gitt rom for å omdisponere 7 millioner kroner til små og viktige lokalaviser i distriktene. President, på lederplass hos den nest største støttemottageren Vårt Land, så fremstår redaksjonen mer støtt enn støttet. Når vi argumenterer for et kronetak at det vil frigjøre midler til de mindre avisene, så rykker det til hos Vårt Lands redaktør som peker på parlamentarisk sedvane i stedet for å bidra til å drøfte støtteordningen. Produksjonstilskuddet er en rammestyrt ordning. Det betyr at hvis noen får mer, ja, da får andre mindre. Dette kan illustreres med følgende eksempel. De 2 største mottakerne av pressestøtte, Dagsavisen og Vårt Land, som er samlet i selskapet Mentor Medier, de får nær 30% av hele potten. Med et kronetak på 40 millioner så ville de 2, som har god soliditet og tilfredsstillende lønnsomhet, fått 80 millioner kroner i stedet for dagens 87. Da ville andre aktører innenfor den samme ordningen fått 7 millioner kroner mer, og det er mye penger for mange små og viktige lokalaviser. Når vi ønsker å modernisere ordningen, så er det fordi vi ser at den treffer skjevt, og mangfoldet blir utfordret. Dette viser, president, hvorfor det er viktig å jobbe videre med hvordan denne støtten fordeles. Samfunnet er i rask endring, mediebransjen er i hyperrask endring. Norges aller største avis, VG, antyder at de er borte som papiravis om få år. Dette er en ny virkelighet, og skal vi sørge for å beholde mangfoldet og sikre det, så kan vi ikke lenger tviholde på konserverende ordninger. Og det er, slik flertallet i komiteen ser det, fortsatt behov for å modernisere virkemiddelapparatet gjennom økt likebehandling og bedre målretting. Dette er altså et kontinuerlig arbeid i et medielandskap i stadig endring. President, jeg noterer meg at Arbeiderpartiet har snudd 180 grader og forlatt sitt tidligere velfunderte standpunkt om et statisk tak, og tilpasser nå argumentasjonen deretter. Det er også skuffende å se at Venstres stortingsgruppe har lagt partiprogrammet til side, og dermed også satt en stopper for en mer moderne og målrettet ordning enn vi har i dag. Den snuoperasjonen kan nok bli lagt merke til hos lokalaviser som nå får mindre enn de kunne ha fått. Sammen med mediemoms så utgjør produksjonsstøtten de 2 viktigste bidragene til en mangfoldig presse. President, mediemoms og produksjonsstøtte er også papiravisenes respirator. Jeg håper vi fremover kan finne sammen og få flertall for moderne løsninger som er tilpasset utviklingen, for slik det er nå så går vi fortsatt med ryggen inn i fremtiden, med blikket stivt festet på de sakte døende papiravisene. Ja, takk. Da er det åpnet for replikkordskifte, og første replikant er representanten Steinar Gullvåg.
Gullvåg, vær så god. President, jeg konstaterer at det er et skifte i den mediepolitiske retningen som Stortinget ønsker å ha. Nå blir det ikke flertall for dette retningsskiftet her i dag, men av saksordførers utredninger så går jo dette klart fram. Men jeg har et spørsmål, fordi at det er naturligvis en tilfellighet at de to avisene som rammes av det såkalte statiske taket, det er to av de avisene som er kritiske til regjeringens politikk og mediepolitikk. Så mitt spørsmål til saksordfører er følgende. Bidrar Vårt Land og Dagsavisen til å øke mangfoldet i norsk presse, eller bidrar det ikke til det? Eller er det sånn at man ikke synes det er verdt å opprettholde dette bidraget, til tross for at disse avisene også er de viktigste meningsbærende avisene på den siden av streken? Eidem Løvaas, vær så god. President, Vårt Land og Dagsavisen bidrar til mangfoldet blant norske aviser. Svaret på det er ja. Når det gjelder 40 millioner tak, så er det bare en videreføring av regjeringen Stoltenbergs forslag, som foreslo 40 millioner som et tak, også etter høringen fastholdt at 40 millioner ville være et fornuftig tak, og notifiserte også overfor ESA at man ønsket å innføre et statisk tak. Så det er for så vidt en politikk som Arbeiderpartiet inntil relativt nylig også var med på. Og det er heller ikke sånn, president, at man skal ta støtten fra disse avisene. Hvis vi hadde innført et tak på 40 millioner, som Arbeiderpartiet inntil nylig var enig i, så hadde disse to avisene til sammen mottatt 80 millioner kroner. Og det er jo ikke snakk om at man da ønsker å fjerne de avisene, eller på en måte gjøre det vanskeligere for dem. Og dette er aviser, som jeg også nevnte i innlegget, som har god soliditet og tilfredsstillende inntjening. Representant Gullvåg til replikk 2. President, jeg har lyst til å spørre saksførerne om han mener at det er slik at en reduksjon i støtten til disse to avisene på henholdsvis 4 og 3 millioner kroner vil være et bidrag til kritisk kvalitetsmessig journalistikk, eller om det ikke vil være det, vil det ha den konsekvens at kritisk journalistikk blir svekket dersom dette tilskuddet reduseres i den størrelsesorden det her er snakk om. Eidem Løvaas. President, hvis vi hadde kunnet gjøre en annen innretning på pressestøtten, det vil si bruke 7 millioner kroner av de 308 som fordeles i dag, annerledes, nemlig å gitt dem til mindre aviser, lokalaviser rundt omkring i distriktene, så ville det styrke meningsmangfoldet og styrke floraen blant norske papiraviser. Det er veldig mange av de nesten 120 andre avisene som balanserer på kanten av stupet, og hvis de kunne fått noen 100.000 kroner til, fordelt på flere av disse avisene, ville det vært det som kanskje gjør at de kunne drive ytterligere kritisk journalistikk, og drive ytterligere viktig lokal journalistikk, noe som også er veldig viktig for demokratiet. Gullvåg til replikk 3, og det er den siste. President, jeg konstaterer at saksordfører mener at det er nødvendig å offre den kritiske journalistikken i riksmedia til fordel for et større mangfold i lokalmedia. Dette er et interessant synspunkt. Man kan i neste omgang da selvfølgelig spørre om statsråden er enig i dette synspunktet, men jeg konstaterer at statsrådet altså mener det. President, det var en litt underlig konstatering av representanten Gullvåg. Det jeg sier er at hvis man kan fordele og innrette ordningen riktigere og mindre skjevt enn i dag, så vil man styrke mangfoldet, og man vil styrke den kritiske journalistikken. Og det er ikke sånn at Vårt Land eller Dagsavisen balanserer på kanten av stupet. Disse 7 millioner kroner, henholdsvis 3 millioner og 4 millioner, vil ikke i nevneverdig grad gått utover den kritiske journalistikken i de to avisene. Tvert imot så hadde man da altså kunnet hatt mer og bedre kritisk journalistikk i flere aviser, flere steder i Norge.